Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Survival Games. Jeg spiller dem nå på The Hive som vanlig. Og ja, i dag har jeg tenkt å vinne matcher, jeg faktisk, for en gang skyld. Jeg skal vinne hele sulamitten. Men jeg ser dere in game, folkens. Jeg planer om å prøve å vinne denne matchen her. Så nå kjører vi på, folkens. Kom igjen. Klatre over da. Kom igjen. Ok. Ok, greit nok. Gjør det der, holdt jeg på å si. Du slo en annen, da slår jeg deg. Det er regelen min. Du har en veldig fin hjelm til meg. Den var ikke veldig fin, men den var fin nok. Jeg tar det jeg får. Flere som vil ha bank. Ja, han der ser ut som han vil ha bank. Han har et fint steinsverd til meg. Eller jeg hadde den ikke. Han hadde ikke fint steinsverd til meg. Men en diamant da. Eller var det den jeg hadde? Det var kanskje den jeg hadde. Liker det at du bare han der offra vennen sin eller hva det var. Så var for lyt som det. Sånn der, nei du tar meg aldri levende. Ta ho i stedet. Så jeg bare, ok. Jo, han hadde fint steinsverd til meg. Du har masse fint til meg du også. Takk. I dag har jeg vært vond, føler jeg. Ok, den der kan jeg vel kardusj ned sånn. Så må jeg huske å spise. Jeg føler ikke at jeg er skikkelig open nå, men jeg føler at jeg har drept mange. Der er det enda en jeg kan drepe. Bare treperne så er jeg ferdig med den. Dumme idiot. Dumming, kom her. Kom tilbake her. Vi døde. Ok, ser dere neste runde, folkens? Er det bare 8 sekunder, 7 sekunder, 6 sekunder, 5 sekunder, 4, 3, 2, 1. Gå, jeg skal ikke dø, jeg skal ha noe masse shit, jeg skal ha den kista. Og den fikk jeg ingenting i, jeg fikk arrows. Kom deg vekk nå, Ludde. Kom deg vekk nå. Du vet at du er nyb og sånn. Du trenger items først. Jeg så en fin kiste oppi her. Håper det er noe bra i den. Nei, hva er det for noe dritt da? Den må vi slutte av, sånn som. Jeg vil ikke gå den veien her hvis alle går den veien her. Da får jeg jo ikke en dritt. Jeg vil jo ha masse shit. Jeg vil bli skikkelig OP, jeg. Men det er ikke så lett, når folk ikke vil samarbeide med meg. Shit, hva? Der har vi kister. Den er selvfølgelig luta. Den er selvfølgelig luta. Den var også selvfølgelig luta. Hva er det som ikke er luta her da? Nei, den der er sikkert luta han der også. Men jeg skal åpne for det. Det går en liten luter der oppe, se. Han luter alt. Skjønner at ingen ville dele med meg, ja. Her var det noen som ville dele, vet. Her er i hvert fall et våpen. Som jeg kan forsvare meg litt med. Men jeg er ikke så veldig god med bue, eller. Jeg er bedre med bue enn med sverd, men egentlig ikke. Men jeg må ha begge deler. Det der ga noe mening. Han så ikke meg, håper jeg. Shit. Det fungerte så dårlig. Fordi jeg kan... Oi, måker. Hvis de er måkene på denne øya, hvor små er vi da? Hvor liten er egentlig denne øya her? Shit, bare ræva stuff. Ok, jeg stikker av, jeg. Jeg har fått med Iron Gear, så blunk, blunk. Den funker sikkert ikke, den strategien der. Hei, skal alle bort til vulkanen, eller? Hva er greia? For det er liksom den strategien jeg alltid kjører, da. Så da kan ikke dere kjøre samme strategi som meg, for det er litt sånn feil. Det blir litt flaut, egentlig, hvis alle skal ta en...
Hvis alle hadde kommet til McDonald's når de sier at de skal på Burger King, så er det også flaut. Ok, nå føler jeg hardt. Ok, jeg må bare fort vape i vulkanen, ja, før noen andre gjør det. Jeg vil helst ikke at så veldig mange skal si at jeg går opp her heller. Jeg tror ikke jeg blir forfulgt. Jeg tror jeg er den første som til å komme opp til vulkanen, er ikke det? Tror det. Jeg tror det. Hvis ikke så har jeg dret meg ut noe sykt. Og da... Da er det ikke noe annet å gjøre enn å ta selvmord da, vel? Ah! Ok. Det er inn der, er det ikke det? Nei, det er ikke det. Her var det inngangen til hula da. Her? Nei, der nede er den. Ja da! Håper bare ikke det er luta her. Nei da. Steinspaut fikk jeg i hvert fall. I en diamant. Og det var det. Veldig bra saker jeg fikk nå. Ok, ja. Jeg vet egentlig ikke hva som er best av lær og gull, men jeg tror... Er ikke gull litt bedre? Hei, slutt. Hei, du har ikke armor engang. Juks. Juks. Juks! Det var juks! Dette har vært så mange games, folkens. Husk å trykke på liker, og husk å trykke på... abonner. Så snakkes vi neste gang. Ha det bra!